Indre bane presenteres av Sparebanken Møre. Og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika. Og Langvass, din medspiller på blikk, tak og fasade. Et steinkast er det mellom Giske idrettslag og Valder idrettslag. I dag så de møtes i 5. divisjon til lokaloppgjør. Hvem vinner denne knokkelkampen? Velkommen til Indre Bane. Steinar og Steffen, velkommen til Indre Bane. I dag er det storoppgjør på Valdervoll. Giske kom på besøk, nærmeste nabo. Og det er litt sånn, i norsk fotball, eller kanskje i verdens fotball, så er det ikke så mange oppgjør i samme divisjon som det er så tett mellom to klubber. Blir det en tøff kamp i dag? Det tror jeg. Jeg tror det blir en veldig tøff kamp. Så Giske har en elva som har spilt ganske mye i år. En sentral linje som har spilt mye, og det tror jeg er med i dag også. Så jeg tror det blir en veldig tøff kamp, det tror jeg. Og så er det noen ekte Valder-gutter som har meldt overgang til Giske. Jeg trodde ikke sånt var innenfor, men de har riktig nok gjort det, og dem også blir det veldig spesielt for i dag. Ja, spesielt for Gaute Pettersen og Sindre Volstad blir det vel mega spesielt. Altså, det er noen Valder-gutter som har begynt på Giske, og Gaute bor nå på Giske også. Og i tillegg er Mathias Dyp også godt gradene i klubben, da, selv om han er egentlig fra Godøya. Så det er tre gutter som oss selv har mye nytte av nå, så Giske tror jeg er veldig god nytte av da. Og så er det jo litt sånn, Valder har jo vært høyere i divisjonssystemet stort sett i alle år. Noen få sesonger, vi prater om tre sesonger eller sånn totalt i løpet av 70 år eller noe sånt, så har dere vært i samme. Valder har vært storebror, har dere alt å tape i dag? Alt å tape. Jeg tror begge lag er veldig giret på å vinne, men det er klart å se vel i forhold til plassering på tabell og størrelse på klubb, så er oss vel favoritter da, også. Om vi kan titulere oss med storebror, vet jeg ikke når vi er i samme divisjon, men det er klart i forhold til tabell og mannskap og sånn, så er oss vel favoritter, ja. Steinar, dere har jo i motsetning til Valder, som ofte har vært i 4. divisjon, dere har vært litt sånn 5.-6. når dere etablerte dere i 5. divisjon, og dere har jo også gjort en god sesong, altså regner med dere er ganske fornøyd med ståa. Altså jeg er fornøyd med bortekampene våre, for i fjor så hadde også elendige bortekamper og veldig gode hjemmekamper, så det er jo høsten vi ser frem til, da skal vi bære hjemmekamper. For oss har tatt nesten, altså jo tre på rappen nå med bortekamper. Men Valder er jo litt spesielt i og med at de har spilt mot deg i dette århundret, da, i 2001 og i 2017, så har de bare hatt 4 kamper da. Mm. Og det er jo grunnen til at det er bare ett mål fra Giske som skåret i den perioden på 20 år da, og det er jo at det er bare 4 kamper da. Så ja, det er årsaken. Så håper jeg vi knuser den forbannelsen i dag da. Ja, altså, selv du håper at Giske kommer til å ødelegge den statistikken med det ene målet? Du kan si at denne statistikken er jo jeg som har, så jeg vil jo juble høyest av alle når at Giske skårer, for da slipper jeg å fortelle denne historien at jeg skårer på bestilling. Det er noe jeg ikke har gjort, så jeg gikk jo bort til Valder-supporteren og sa gutta, hole in one, og så scoutet han i mål, og så sa jeg til Valder-gutten etterpå, slik er hole in one, og da lærte jeg litt om golf også da. Jeg var klar for en birdie da, men jeg gikk inn. Dere har jo, du sier jo dere har fordel hjemme i og med at dere har gress, jeg regner med at det er litt det du sikter på. I dag ja, er det jo vått kunstgress, kommer ja, til å gå kjapt. Er gutta klar for det? Ja, vi har på en måte sliter litt med kunstgras når man trener på gras hele tiden, så vi har jo en stor fordel når det blir på gras, og så kampene blir bare på gras, og det blir tre hjemmekamper på rappen, så Valder er jo kommet til å slite mer på Giske enn i dag, og hvis det står poeng i dag, så er det oss beste i kommunen, vet du, for å se en kamp hjemme da. Ja, ikke sant? Men den må jo vinnes først ennå. Ja, men det er jo lenge til. Ja. Så den er tatt på forskning? Ja, den er jo vinduesvunnet da. Rivaliseringen mellom klubbene, altså det er ikke, etter hva jeg skjønner, altså det er god stemning mellom klubbene, selv om det er tett kamp om de samme spillerne og så videre. Er det litt av grunnen at det har vært divisjonsforskjell og vært ja, såpass forskjell mellom klubbene? Ja, du kan si at Giske sier, og Giske og Valder har jo aldri kranglet, for det at de har alltid vært høyere oppe i systemet, og vi har jo en enkel filosofi, og at hvis en spiller blir god,
så sier vi han lykke til en ny klubb og velkommen tilbake. Og de kommer jo tilbake også. Og da, og Vjal der har jo utviklet mange spillere som vi har fått tilbake. Og nå er det jo, de som Valdres-spillere, de bor jo på Jeske litt av det da. For klart at kjekkere bor på Jeske, så er landligere enn Valdres, det mer som en drambandby. Det begynte å bli tett på, på Valdres, ja. Det er vel ikke bare dere i klubbene, altså det er vel lokalbefolkningen også, kjenner vel litt på det at Jeske skal slås? Ja, det er klart det, det, er, det merker du da, på jobb og... Och där är det färdigt så att det, det blir snackat lite mer om den här kampen här än, än en vanlig kamp. Och det är nog mycket av charmen med lokalfotboll, med lokaluppgör och ja. Steinar, är det något samarbete mellan klubben i det hela tatt på något vis? Jag vet att dere har ju lite samarbete med Godø ibland. Ja, vi har ju samarbete med Godø. Det är lite med att vi är liksom lika stora och trenger liksom i speciellt den här åldersgruppen 13-19 år. For å nok spille at du spiller elverfotball. Og, det jo, og vår viktigste oppgave kvart år, det jo faktisk å rekruttere to nye spillere inn i A-lagstroppen, sånn kontinuerlig, slik at vi har både unge og de gamle. Og da, vi er faktisk et av de lagene som klarer å ha både 16-åringer og 30-åringer på laget. Det ikke mange lag som klarer det, og det faktisk hardt arbeid, så mange lag ikke tenker over hva viktig til det. Å få inn i bånd kvart år. Og da kommer G16 og G19 fotball. Viktig, viktig, viktig. Men sånn generelt, vi er vel sikre på at det blir en god kamp i dag, hvor begge lag gir av seg selv? Det tror jeg. Det har vært... De kampene jeg har sett i år, det har ikke vært sånn voldsomme smelling akkurat. Jeg er litt spent i dag på en Gaute Pettersen og en, en Kasper Volder Haug, om de kan ryke opp litt. Og her blir noe kreft ut på det, tror jeg. Ja, da vi her på Valdervoll. Velkommen til stadion. Takk, takk. Det er stas. Det er stas. Ja. Lokaloppgjør i dag. Valder mot Jeske. Hvem holder du med? Jeg føler jeg er liksom programforpliktet til å holde med Jeske på grunn av Jeske-spillet. Men jeg har også gått til innkjøp av Jeske-drakt. Og var i garderoben en liten tur til gutta og ga deg en liten kongelig pep-talk. Så du har rett og slett peppet Jiske-gutta til kamp i dag? Ja, altså, jeg har skjønt at hvis de vinner, så er det en historisk dag. Så jeg håper at det var den lille, lille pushen de trengte. Er du ikke alene i skåringsklubben lenger? Fantastisk. Det er fantastisk hyggelig, vet du. Jeg var så glad jeg sprang rundt hele tribunen. Det var helt fantastisk. 20 år siden sist jeg gjorde noe lignende. Det er deilig. Så nå er det to stykker som har skåret mot Valder. I dette århundre er det to stykker mot Valder. Det er litt deilig da. Vinn oss, så er oss best uansett. Hvor mange mål har skåret. Holder det helt inn? Nei, jeg tipper 1-1 nå. Så jeg tror dette her blir 1-1. Lokaloppgjør, tøff kamp. Det visste dere vel på forhånd. Favoritter hadde vel kanskje i utgangspunktet, hvis vi ser litt på det, alt å tape. Ja. Lå det litt ut på spilleren i dag? Ja, det er klart det at det, når kampen blir sånn som den blir, at det blir det skårer dette målet helt i starten av andre omgang, og så ligger det der og kriger, og så slipper vi banen litt for sent, og så blir vi med litt på den samme duren. Så da er det, får det litt kampen sånn som de vil. Da. Så det var denne måten de kunne slå oss på, det var på en dødball. Det skaper jo ingen verdens ting bortsett fra det. Men det er dette de kan, og så kan de krige. Så da... Ja, det var jo et typisk lokaloppgjør som tydeligvis betydde mye. Jeg telte 8-9 gule kort, det ble et rødt, så det ble mye dueller. Det var ikke voldsomt stygt, men det er klart mye action var det. Ja da, så blir det sånn at... Det blir noe gjerne sånn at vi blir frustrert, og så begynner vi å henge oss på, og så blir det å gnelle på dommeren, og så er det, alt blir sånn negativt laddet. Og så er det ekstra kjipt når det er lokaloppgjør og litt betydning sånn sett, men det er jo bare å hevne seg på gresset der inne. Ja, det er ikke bare det, men vi skal ha på prøve å arrangere oss når den tid kommer. Dere får lykke til videre i sesongen. Takk for det. Gaute, lokaloppgjør, Valder, Jiske, spenning for kamp, Valder, stor favoritt, og likevel så drar du landet 1-0-seieren i dag. Hvor deilig er det? Ja, det er fantastisk deilig. Vi har sett frem til denne kampen lenge, og så gleder vi oss lenge, og snakket mye om at vi historisk sett har vært et lag som har vært ganske langt unna Valder, men vi visste at nå så er det ikke så stor forskjell på oss.
Og selv om det er en kamp der som er jevn, så er det helt fantastisk å rie en 1-0-seier. Og ja, det er bare utrolig sliten nå. Og jeg tror veldig, veldig mange som tok seg helt ut i dag og gjorde en veldig, veldig god kamp. Borte i en sånn kamp, det lyste jo guts ut på der, altså jeg vet ikke om jeg telte 8-9 gule kort, ett rødt, så det var litt temperatur ut på der også. Ja, og temperatur skal det være som lokaloppgjør, og vi snakket selvfølgelig om det på forhånd, at det, i dag må det på en måte, hvis vi skal ha 3 poeng fra volleyball, så må det trøkkes til, og så må kanskje spille litt på grenser, og så må vinne 50-50-duellene, og i alle fall det som er i vår egen boks og motstanderens boks. Bane presenteres av Sparebanken Møre. Og B. Rongve, din klubbspesialist i Smibakken 3 i Breivika. Og Langvas, din medspiller på blikk, tak og fasade.